Bare send den ut her da, vet du. Kom da hit.
spennbæreren, da. Vom, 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 bakke igjen. Her er det ikke. Rådene, ja. Er det her i bakken? Nei. Det er bakken. Å, fy faen! Hva er det godt nok, da? Jeg tror det var dagen. Har du glannet meg? Ja. Frem til da! Faen! Hva så? Yeah.
Ah.
Thank you.
Thank you.